I denne video skal vi se på hvordan vi spiller inn enkle videoer med Kaltura. Første du gjør å trykke på mine videoer. Hvis den ikke til stede I ditt kurs I Canvas, så må du snakke med kursansvarlig om å få lagt til den. Så går du opp der det står Add New. Jeg trykker på den, og her har jeg mange valg. Her kan jeg laste opp en fil. Jeg kan gjøre en rask skjermopptak I forhold til å ta bilde av bare webkameraet mitt. Og her ser du at jeg må trykke på tillat for at man skal få tilgang til mikrofon og lyd. Når jeg skal spille inn, så trykker jeg på her på record. Tellerne 1, 2, 3. Spiller den inn, du ser en klokke nederst på skjermen, og når du ferdig, så trykker du på stopp. Og så, spiller den inn, da, du ser en klokke nederst på skjermen, og når du ferdig, så trykker du får en forhåndsvisning hvis du ønsker det, og så trykker du use this. Så må du skrive inn data I forhold til hva denne filmen inneholder. Det ikke nødvendig, men du ser at jeg har fylt ut litt informasjon her. Så det spørsmålet om hvordan skal du publisere dette. Alltid publisere den, og jeg anbefaler å publish på denne måten, slik at du kan publisere den ut I gitte nettkurs du trenger. Og så trykker du på save. Når jeg nå har trykket på mine videoer igjen, så ser du at den har kommet opp øverst. For nå å kunne bruke den I et kurs, så går jeg inn på selve filmen, og så går jeg bort til Actions, og der velger jeg Publish, og så velger jeg Published igjen, og så må jeg definere hvilke kurs som dette skal være synlig for. Dessverre har jeg ikke en mulighet å gjøre dette synlig for hele verden. For å få en delingslenke går du på Share, så velger du størrelsen du vil ha på bildet, og så trykker du Ctrl-C eller Command-C på Mac for å kopiere denne såkalte iframen som ligger her inne. Den kan nå limes inn I et Canvas-kurs. Og det gjør jeg ved å gå ut I en modul, trykke på pluss, velge side, så kaller jeg den her for Demo. Så lager jeg den siden, og så går jeg inn på denne siden, går på Rediger, og her kan jeg skrive tekst. Men jeg kan også gå på dette ikonet som på en måte HTML-ikonet. Og så går jeg inn og da får jeg HTML-språket og så setter jeg meg på siste linje her. Og så tar jeg Ctrl-V og limer inn denne iframen. Og så kan jeg gå tilbake og se hvordan dette ser ut. Så trykker jeg på lagre. Og videoen nå embedded inn I en Canvas-side. Jeg finner en oversikt over kursets videoer med å gå på emnets videoer, og der vil du også finne de videoene vi har publisert I det spesifikke Canvas-kurset.